takk og tusen takk for å få lov å bli invitert til å snakke om noe som er kjempeviktig, men som jeg også tenker at veldig mange av dere som sitter i salen vet vel så mye om som det jeg gjør, som sitter med pasienter daglig som har denne problematikken. Og så det også viktig å tenke, mener jeg, at ROP ikke en gruppe. Det ikke, altså, en kan få sånn inntrykk av at ROP-pasienter en spesiell gruppe, men at dette en enorm variasjon mellom de ulike personene dette gjelder. Men felles handler om, for veldig mange av dem, et trasig liv, fordi at den har mer enn en lidelse. Og ofte kan en se kanskje noen sammenhenger i livet deres som har gjort at de har kommet dit de har kommet. Fordi at det er jo sånn det her med å få vinnerlodde og de som hadde uflaks. Noe av det vi sier, vi som bor i Norge, det at lucky you som født her. Og for de aller fleste så gjelder jo det. Nå ungdom i Norge så skikkelig at det finnes folk som lurer på om de skal begynne å drikke litt for å ta det litt mer med ro. Så sånn vi har på en måte allerede kommet dit hen at vi liksom bekymret for denne skikkeligheten. Men det gjelder en bit av våre pasienter, en bit av våre ungdommer. Og det som den store utfordringen som vi ser i Norge, vi ser det i de skandinaviske landene, og vi ser det også i Europa, men særlig i de skandinaviske landene. Jeg er så heldig at jeg sitter i noe som heter KRÅD, Kriminalpolitisk råd for regjeringen, og det ser vi hvordan liksom, utviklingen på ungdomskriminalitet og trøblete liv i ungdomskulturen. Det bildet veldig likt. Og det som at gapet mellom de som lykkes og de som ikke lykkes blir større og større. Og det en kjempeutfordring i et land, fordi vi vet at noe av det som vi kan måle et land, altså et lands humanitære måte å tenke på, det det at dette gapet så lite som overhodet mulig. Og det vi også ser når vi gjør disse brukerundersøkelsene på skolene, der disse elevene sitter og svarer at de aldri har drukket, de har god kontakt med foreldrene sine, de driver på med sport og idrett, så det de som ikke var på skolen den dagen, som kanskje de som risikoungdommene våre, så som vi ikke får målt. Nå har vi fått målt dem gjennom blant annet kompetansesenteret i Bergen og utekontakten, så har den sett denne gruppa. Så vi vet at den der, og den i hele, som sagt, Norden. Og det en gruppe unge mennesker som sliter. Og det muligens sånn at denne gruppa her sliter mer enn det de gjorde før? Politimesteren i København mener det. Han sier det at når han nå har sånn rassia i ungdomsmiljøet, i gamle dager sa han, så var det rubbel og bit som var der, og det kom noen fra såkalte skikkelige familier, og så kom det noen fra ikke så skikkelige familier. Og det var litt sånn, de gikk over i hverandre. Men nå ser han, når de gjør disse rassiene, så det risikoungdommen allerede de, når du liksom drar hjem til foreldrene for å levere dem, så tenker du at du skulle aldri ha levert dem dit, du skulle ha levert dem en annen plass. Slik at den psykiske belastningen i denne gruppa kanskje større. Og at det blir sånn at det både den biologiske og genetiske, men ikke minst den sosiale arven som forsterker seg. Og at den ser vi nå i et samfunn som kanskje nesten det beste som finnes å bo i for 80% av oss. Og så det 20% igjen som strever. Og så det sånn, ta vet dere, men det blir aldri for sent å gjenta det. Det at det mange årsaker, altså myter om både årsaker om hvorfor folk får et rusproblem, og ikke minst hva skjer med behandling. Og det har vært få egentlige fagdisipliner som så politisert som rus. Det politikere mener så mye som det de gjør i rusfeltet. Jeg har nesten aldri hørt en helseminister snakker om hvilken kreftmedisin en skal ha på et sykehus. Da vil det i så fall være om økonomi, mens i rusfeltet så det politisk debattert, det moralsk forstått, og som gjør at alle har en mening om rus, og derav også har den tendens til at myter oppstår. Og en av mytene jo at rus rammer helt tilfeldig. Altså hvem som helst kan få det. Du kan liksom våkne neste morgen, og så har du fått et rusproblem, som gjør at vi liksom i et forebygging må liksom passe på alle, for alle ute der kan liksom ruse seg.
Det är klart dricker du länge nog och rusar dig länge nog så får du en avhängighet, men det är ju inte sån verkligheten är att vem som helst av oss får ett rusproblem. Lika lite som att det är alltid något gärnt med familjen. Det är ofta något gärnt med familjen. Man har ofta varit oheldig med föräldrarna sina när det har ett rusproblem, men inte alltid. Och de av oss som har rusproblematik i nær familie, där en har vän eller naboer, hvis barn har ett rusproblem, och deres möte med behandlingsvärlden, där en leter och leter efter fel i föräldrarna och inte finner det, och till slut så är det så att sannolikt så är det något obevisst där, men vi vet inte vad det är. Alltså den typen myter har särskilt föräldrar som sliter med barn och rusmiddel blivit mött mycket mer än hvis du har ett barn som har en ADHD eller ett barn med schizofreni. Slik at her er det en myte som er med og kanskje gjør det vanskeligere å ta kontakt med behandlingsapparatet. Og så er det den verste myten, og det er det at alt blir bare verre og verre, og at det går galt til slutt. Det blir ikke verre og verre, det er det ene. Det andre er at vi vet i dag at vi har mange gode behandlingsmetoder som faktisk gjør at folk kan bli kvitt rusproblemet sitt, de kan bli kvitt den psykiske lidelsen sin og kan leve relativt gode liv. Så det er ikke slik at ikke vi ikke vet hva vi vil eller veien hvor den går. Vi vet veldig mye om det nå, og det er masse forskning som dokumenterer at det nytter å drive behandling. Jeg skulle snakke om avhengighet. Hvorfor de kattene der er der, det er bare det, for jeg synes det er så rart at pussekatter har lyst til å drikke vann fra toalettet, så det kan også være en avhengighet. Det er katter til datteren min. Men i alle fall så er det noe av det som da kjenner dere til, sant? Vi har jo den her diagnosemanualen som vi bruker i ICD-10. Den er jo basert på en del somatiske sykdommer, og som gjør at den er veldig, veldig snever. Den gjør at vi greier ikke å få fanget en mangfolde som ligger i det å ha en avhengighet. ICD-10 sier ingenting om hva barnet til noen synes når en har en rusavhengighet. Sier ingenting om kollegaer som ikke får kollegaen sin på jobb dag nummer på mandagen fordi at det er en rusavhengighet. Det sier klart noe om den enkeltes rusing, men allikevel så er den viktig i forhold til det. Og så er det jo sånn at vi er jo alle dømt til å være avhengige. Altså hvis vi ikke var avhengige så har vi kjempetrøbbel. Altså de som virkelig ikke kjenner på avhengighet. Som ikke har et ønske om å knytte seg til noen, har jo et mye større utfordring enn de som faktisk kjenner på avhengighet. Så avhengighet er noe vi alle har. Problemet med rus, som dere sikkert vet, er jo det at den avhengigheten vi har i hjernen, belønningssystemet vårt i hjernen, som skal tikke inn når vi forelsker oss, når vi ammer barna våre, når vi ser på kjæresten, når vi spiser god mat, altså når vi virkelig sånn har det bra, da klikker det inn i belønningssystemet i hjernen. Det er så sterkt at når en oppdager det på 50-tallet, så oppdager en ved at en satt elektroder inn i hodet på rottene, det kjenner dere kanskje til alle sammen, en elektrode inn i rottehodene, i rottehjernen, og traff belønningssystemet. Og så ga en rotta en mulighet til å slå på en spake, og hver gang du slo på spaken, så fikk du en belønning. Altså det lyst, altså du ble stimulert i belønningssenteret. Og det en kunne registrere at disse rottene, de slo på den spaken til de død. Altså de fikk tilbud om mat, de fikk tilbud om søvn, de fikk tilbud om alt, og uansett så foretrukk de denne spaken. Så de rett og slett slo til de kollapsa død. Det sier noe om hvor utrolig sterkt dette belønningssystemet er. Det skal vi ha fordi at vi skal føre arten videre og på en måte knytte oss til folk. Trøbbelet med det belønningssenteret er at rus okkuperer det. Så det gjør at når rus går inn og tar på en måte sånn okkuperer dette belønningssystemet, så vil en også etter hvert se at en fortsetter med noe til tross for at det er helt pyton. Altså, det er en sånn snikende, gradvis utvikling som selvfølgelig både er genetisk, den er kulturell betinget, den er sosialt betinget. Og den er også sånn at jo mer du ruser deg, jo større blir de negative konsekvensene, og jo mer suger etter å gjøre det.
det kan vi forstå i et biologisk perspektiv, og så det lettere kanskje å forstå den mammaen som sitter med barnet sitt, som påstår hårdnakka at hun elsker dette barnet, og så sier den, ja, gjør du det, så må du slutte å ruse deg, og så greier du ikke allikevel. Det ikke fordi at ikke du elsker barnet ditt, men det fordi at her det liksom sånn det, belønningssystemet, altså hele tilknytningsområdet på en måte hjernen okkupert av rus. Det sier noe om hva utrolig tragisk det denne lidelsen, og det sier også noe om hvor vanskelig det kan være å bli kvitt det. Altså for det så sterke på en måte avhengighetskrefter i det. Og så vet jo alle dere at rusavhengigheten får på en måte sånn økt tunnelsyn. ICD-10 skiller jo mellom de rusproblemer og rusavhengighet. Og forskjellen jo på en måte at noe mer, hva skal jeg si, kroppslig. Men uansett så fellesnevnen at du får mindre og mindre perspektiv. Du blir mindre og mindre interessert i verden rundt deg. Du blir mer og mer gira på neste rusinntag, og du blir mer og mer tilsyneladende hensynsløs. Det gjør jo dette ikke bare skadelig på levera til den som sliter med det, men det gjør det også innmari skadelig for alle som rundt og glad i vedkommende. Og så vet vi at det sånn at rus og psykiske lidelser henger ihop. Så det med rusproblem en historie om urettferdighet. Har du en sårbarhet på noe som dårlig på på en faktor, så sjansen stor for at du også har det på den andre faktoren. Og det vi ser fra forskning altså en lurer på, her kan jeg lure på, hva det som gjør at det så stor sammenheng mellom rus og psykiske lidelser? Handler det om en sånn felles sårbarhet? At en født med en felles sårbarhet som gjør at en like gjerne sånn kan trigge, hva skal jeg si, det altså trigge apparatens til en psykisk lidelse som det kan trigges til rus. Det noen som tenker at kanskje det sånn. Ellers det kanskje også sånn at rus forsterker de psykiske problemene. Det, vi har en undersøkelse, blant annet av Anne Landheim for noen år siden, som viser at veldig mange av pasientene som fikk et rusproblem først hadde psykiske problem. Altså en startet med en psykisk problem, en startet med en angstlidelse, startet med et eller annet, og så forsøkte en å løse dette med et rusproblem. Altså en forsøker å løse det med at en regulerer det her gjennom rus. Og så kan en også tenke seg at rus og psykiske lidelser forsterker hverandre. At du har et rusproblem som gjør at du får mer angst, som gjør at du drikker enda mer, som gjør at du etter hvert utvikler en annen type psykisk lidelse. Slik at det mange årsaker til det, men i alle fall så det viktig å vite at det sånn at det stor sammenheng imellom for eksempel personlighetsforstyrrelser og rus. I populasjonen, dette undersøkelser gjort både i Norge og i andre land. Og det en vet at personlighetsforstyrrelser noe av de som virkelig sliter og har det vanskelig i samhandling med andre. Og det vi vet at hvis du har et alkoholproblem og du i gruppa, altså hvis du har en personlighetsforstyrrelse i en pasientpopulasjon, så det stor sjanse for at 30% av de som har et alkoholavhengighet også har en personlighetsforstyrrelse. Dette øker med illegale rusmidler. Og så det noen undersøkelser i pasientpopulasjon, sant, i den norske pasientpopulasjonen, som enda større. Altså da tenker en seg at hvis du har en rusavhengighet, et illegalt rusproblem, altså hvis du avhengig av illegale rusmidler, så sjansen 70% av den gruppa har i tillegg en alvorlig personlighetsforstyrrelse. Det veldig, veldig høye tall. Og det betyr at sånn 3-4% av den norske befolkningen sliter med denne samvariasjonen. Det nesten hele Bergens by. Så dette gjelder veldig mange mennesker som har en alvorlig samlidelse. Hvis vi går inn på symptomlidelser, det har vi gjort i Bergensklinikken, det følt opp til våre pasienter og sett hvordan har de hatt det den siste måneden. Altså ikke hele livet, for da blir tallene enda høyere. Men i den siste måneden så har alvorlig depresjon,
Altså ikke sånn liksom lettere trist og lei seg, men en alvorlig depresjon. De røde kvinner og de blå og de sorte menn. Så har 30% av pasientene våre en alvorlig depresjon. 44% har alvorlig angst. 10% den siste måneden kunne, har hatt planer, alvorlige planer om å ta livet sitt. 7% av kvinnene har alvorlige hallusinasjoner, og så tallet noe lavere på menn på alt om dagen hallusinasjoner. Dette stemmer også fra annen litteratur ellers i Norge og i utlandet. Men det betyr at denne lidelsen her en lidelse som sterkt belastende for de som har den, og den livsfarlig. Det skal, hvis man tenker at så mange som 10% har hatt alvorlige planer om å ta livet sitt i siste måneden, en del tall har vi oppi 40-50% har tenkt på det gjennom livslangt løp, så dette en lidelse som en lett kan dø av. Og som krever den ytterste både varsomhet og kompetanse fra vår sin side. Så det sånn, hvorfor blir vi som vi blir? Og det det mange teorier på. Jeg jo ikke, altså det å snakke om biologi og veldig dristig av meg som ikke biolog, men jeg synes denne mannen her veldig spennende. Han heter Jack Panksepp. Han har stort sett forsket på rotter, men han har vært en iherdig rotteforsker, og mye av hans teorier har etter hvert blitt implementert også i kunnskap om mennesker. Han var den første som oppdaget at rotter kunne le. Så hvis du kiler rottene, så sier de, det sånn høyfrekvens latter. Og de som har sett de videoene, de rottevideoene der, de orker ikke å sette ut rottefellet etterpå. Altså du kan se at de har en del menneskelignende trekk. Men det jeg Panksepp så på, det vi har noen, alle så har vi noen primære emosjonelle behov som vi har alle sammen født med. Om vi vil eller ei, så har vi dette her. Det ikke slik at alle født med blanke ark, alle boka skrevet ved fødsel. Og blant annet så har vi det her. Det betyr at vi alle har et sterkt behov for å utforske. Det kan en se på dyr, alle dyrearter, også mennesker. Vi ser at vi har en emosjonell fryktrespons, vi har en sinnerespons, vi er medfødt en seksuell lyst, vi har medfødt kjærlighet, separasjonsangst, og vi har medfødt en evne til å leke og glede oss. Det har vi alle, og så det sånn at altså, hvorfor blir vi sånn som vi blir, tenker Jack Panksepp. Så tenker han at vi blir sånn fordi at de ulike dimensjonene vi har trigges på ulikt nivå. Og det vet alle som har mer enn ett barn eller mer enn ett barnebarn, så kan en se at de ved fødsel veldig forskjellige i måten de på. Noen veldig nervøs, veldig redd, veldig engstelig, altså sånn, de født sånn. Noen født sint. Jeg har et barnebarn som født sint. Sofia, hun var sint i det hun kom ut, vært sint siden også. Hun sånn sint blir sint i godt humør, sint trist og lei seg. Når hun sint rasende, da vi alle veldig redd. Sånn, hennes terskel, hennes respons mye mer aggresjon enn et annet barnebarn har du kan ta på øyet, som født sånn leken og synes livet greit. Så dette en medfødt sak, temperamentet vårt. Og så det også medfødt når det vi får arousal på at vi reagerer. Enten med sinne, eller med redsel, eller med noe annet. Og så vet vi at hormoner og kropp og miljø henger ihop. Epigenetikk, det jo det nye. Altså det sånn, gjennom miljøet så jeg med på om denne arousalen skal bli trøblete for meg eller ei. Fordi å være født sin kan være kjempekult, like bra som å være født redd, hvis du får de rette omgivelsene. Men her vi forskjellige. Så det klart, du født veldig sint eller veldig redd, og du har en mamma og en pappa som like sint og like redd, så kan det bli trøbbel. Det ikke alltid at det noe gærent med mor og far og barn, men det kan også være noe gærent med en kobling. Så jeg tenker, her kan være ganske komplisert. Sant? Fordi at dette et monster, og når barn små, så verden ganske skummel. Og dette Aisha sitt monster, og når hun tegnet det, så skjønte mammaen til Aisha at dette var ganske skummelt. Her ser du tennene. Det ikke greit å få dette her på soverommet midt på natta. Sånn at det kloke foreldre gjør, at de forholder seg til bittesmå barn, at de må reguleres. Når Aisha så redd, så må hun reguleres og si, oi, det var et skummelt monster. Det vi gjorde med dette monsteret her, var at vi hevde ut i bossbøtta, altså søppelkonteineren. Helt konkret tok det, etter at jeg hadde tatt bilder av det, og kastet det ut, og det var veldig betryggende.
Slik at på et eller annet tidspunkt så greier små barn, sånn som Aisha alle, å håndtere monstrene sine selv. Men det kreves at en har et mottakerapparat i voksenverden som med å regulere den. For det jo noe av det som det viktige her, det dette. Det sier sørafrikanere. Zuluen sier Ubuntu. Mange har sett denne plansjen før. Men det som vitsen med denne plansjen, det å vise at uansett hva du har med deg av bagasje og temperament og arousal når du født, så det ingen, sier sørafrikanere, som blir mennesker uten mennesker. Altså, du blir ingenting hvis du ikke i kraft gjennom noen andre. Der har sørafrikanere skjønt det relasjonelle perspektivet mye bedre enn oss. Vi har jo dette nordiske, litt sånne defensive, distanserte mønstre på at det beste du kan gjøre å være alene. Altså, sånn altså, hvem vellykka? Jo, de vellykka, de går over Grønland alene, uten radiokontakt, uten å snakke med noen, og så kommer de ut etter 5 måneder, og så står pressa og hyller de. Det gjør en ikke i Sør-Afrika, det synes en veldig rart. I Sør-Afrika tenker en at noe av det viktigste at du foredler som menneske gjennom at du samhandler med andre. Og det som en kan gjøre miljømessig sett, for det jo også sånn at det jo ikke ulv, selv om det en del ulver på Østlandet. Nå har vi Østlands kompetansesenter, det ikke så mye ulv som skummelt for barn på Østlandet heller, i hvert fall ikke i Bergen. Det ikke det vi redd for. Når vi sender ungene våre på skolen, eller vi sender dem på fotballbanen, det jo at de skal treffe på andre mennesker som ikke ok. Fotballtreneren, så vil han noe annet spille fotball. Han som, altså, sånne katolske guttekor, vel ikke akkurat tingen å gå i nå. Hvis du tenker at du skal beskytte mot noen annen salmesang. Sant? Altså, her det jo noe med hvem det som på en måte går inn og skader barna våre. Så det ikke dyr, det andre mennesker, stort sett. Og så det sånn at miljøet kan gjøre to ting. Gode mammaer, gode pappaer, gode skoler, gode lærere, gode behandlere er gode på i hvert fall to ting. Det de gode på, det at de gode på tilknytning og effektregulering. Altså, hvis ikke vi skal gjøre noe annet innenfor denne pasientgruppa, så det vi skal lære oss. At folk skal få lov å være sammen med oss over tid, det det ene. Men skal ikke ha 10 timer og så ut med det. Over tid, det skal være en tilknytning som går over tid. Det andre at jeg skal kunne tåle å være den for deg som gjør at du kan etter hvert øve på å regulere dine effekter slik at det blir ok for deg og du kan håndtere det selv. Det som vi gjorde med Aisha når vi heier monsteret i søppelkonteineren. Hun kunne ikke holde det selv da. Om noen år så kan hun det. Det en gradvis utvikling til å håndtere selv. Så dette vet vi. Om ikke vi vet noe annet, så vet vi dette gode komponenter. Gode terapeuter kan vi se på. De i stand til å gjøre disse tingene her, så ser det også ut som at de lykkes i sin behandling. Da vet dere at sant, hjernen utvikler seg gjennom hele ungdomstiden. Her de primære responsene, og så blir vi klokere og klokere, forhåpentligvis med årene. Og det som jo at vi det mest premature vesenet som født, som fødes på denne jord. Og det tar uendelig lang tid å oppdra oss. I gamle dager så har vi 16 år, det bare tull. Nå vet vi at det kanskje 25 år tar det før hjernen fullt utviklet. Så de av dere som, som sitter med tenåringsbarn og lurer på hva i Helgoland har jeg gjort feil? Hva det med de? Hvorfor har de blitt sånn? Hvorfor har de ikke respekt for meg? Det går over. Det går over. Det en sånn dropp i puberteten der du har sånn total ombygging av hele hjernen. Men dette går over, og på et eller annet tidspunkt så kobler disse barna seg på igjen. Bare vent, de av dere som har barn over 18 år, plutselig så sier de, du mamma, jeg lurer på en ting. Lurer på en ting, jeg med igjen? Altså, du har vært devaluert de siste 10 årene, sant, omtrent. Men du kommer på igjen, og det ordner seg. Og det fordi at vi blir klokere med årene. Og det vi blir med årene at vi får mer kontakt imellom det som den kloke delen av hjernen vår. Altså, her vi jo ulike krokodiller. Krokodiller har ingen panne, det har vi. Inni pannen der sitter fornuften vår. Og jo eldre vi blir, jo mer kobler følelseslivet mitt seg til fornuften min. Sånn at det både sånn at jeg lærer av følelsene mine og skjønner det ikke farlig. Det bare jeg som nå
tror, altså jeg har hørt på radioteater, da kan jeg være livredd lenge etterpå, det bare radioteater, så nå kan jeg tenke meg ned, sånn at jeg ikke blir så redd når jeg hører på skumle radioteatersekvenser. Og så er det også sånn at gjennom at jeg tenker, så kan jeg også forstå bedre følelsene mine. Så det er en læring som går begge veiene i hjernen. Og det er disse to hjernene, de som er veldig gode på dette, det sørafrikanerne. Debbie heter hun som har stjert den her nede, tror jeg. Det vi sier at overlevelseshjernen, altså den der som pangsetter de primære emosjonelle responsene, den er at vi skal overleve. Vi skal greie, håndtere alt som er skummet og farlig, frykt, sinne, alle de tingene der. Den forsvarer seg mot fara, den er rigid, den er instinktiv, emosjonell, og den går raskt. Og den er vi helt avhengig av å ha. Altså når det brenner på et hotell og du ligger der og du kjenner røyklukt og brannalarmen har gått, så ligger du ikke og reflekterer hva du skal gjøre. Hører det røyklukt og det brenner, så sånn, det synes jeg det litt sånn flamma i gangen. Man tror det en brann, må tro. Ja, det må jeg tenke meg om. Altså det gjør du ikke. Du tenker brann, og så går du. Altså, og det, sånn skal vi ha det. Men når du skal lære å tenke og snakke, og være sammen med folk og forstå en del ting på skolen, for eksempel, så trenger den lærer det hjernen. Den kobles på når den her overlevelseshjernen får lov å ta det med ro. Og overlevelseshjerner får lov å ta det med ro når barn har det trygt, når barn har det bra, når barn har gode omgivelser, da har en tid til å lære. Hvis en ikke har det sånn, så er den i aktivitet hele veien. Unni Hjeltnes har skrevet en fantastisk bok om gutter og aggresjon, altså traumatiserte gutter og aggresjon, hvor hun viser at denne overlevelseshjernen er i aksjon hele veien, fordi at de har hatt det så trasig hjem, fordi at de må overleve, så er det sånn at når de da kommer på skolen, så tolker de alt som krig. Så hvis noen bare dytter borti deg, så slår de til å lagre et hert. Og de misforstår hele veien. Det er jo denne mentaliseringssvikten som vi snakker så mye om. Den er sånn fordi at det er ingenting annet du kan gjøre enn det. Og det betyr at cirka 25 år da, så må du ha det ganske ok med livet ditt og deg selv, og foreldrene dine, omgivelsene, ingen fotballtrenere som fikk lyst på deg, og ikke på fotballen og sånn. Altså, alt det der, det må du få til. Når så skjer, så kan du få en kombinasjon, og den lærende hjernen, den er på en måte i aktivitet. Dette er sånn at dette er så alvorlig at omsorgssvikt, ikke bare er en psykisk tilstand, det er en fysisk tilstand, og her er det to hjerner på to treåringer, så vi kan se forskjell, ikke bare på størrelse, men også at det skader inn i dette barnet her. Så kan en lure, er det irreversibelt eller reversibelt? Det vet en ikke helt, men det vi vet er at neglett, altså omsorgssvikt, skader også rent fysisk. Og vi vet for eksempel at seksuelt misbrukte jenter, de har en større sjanse for å få premature barn enn andre, for de greier ikke å bære barnet frem, for det er en sånn belastning for kroppen. Slik at det å håndtere psykiske problem, forebygge det eller behandle det, handler ikke bare om at folk skal slutte å ruse seg, men også fysisk få et bedre liv. Sånn, slik at dette er jo våre pasienter, sant? Om det er medfødt eller erfart, det er vel et fett for så vidt. Når vi møter våre pasienter, så vet vi at de har alvorlige relasjonsskader. Det er det som kjennetegner mange av de med roplidelser. Altså problemer med å stole på andre, forestille seg at andre skulle kunne være til hjelp for en. De er traumatisert, veldig mange av de, som gjør at konsentrasjonsproblemer er slik at når du sier neste time på mandag klokka ett, så nikker de uten at de kanskje har hørt hva det var som blir sagt. Vi ser det ofte på klinikkene hos oss, at det var ikke det at ikke de ville gå i gruppe, men de hadde glemt det, for at flashbackene ble mye sterkere og overtok. Og vi vet også at mange av dem er kulturelt og intellektuelt deprivert, altså kastet av skolen på ungdomsskolen, ingen som leste de når de var små, og hadde trøbbel med å forholde seg til sosiale koder. Slik at dette er en dobbelt trøbbel som gjør det både sånn rent rusmessig sett, psykologisk sett, psykisk sett, men også totaltbildet med også det, ja, kroppslige somatiske plager. Veldig mange bruker rusmidler på å dempe ubehaget her. Det hører vi gang på gang pasienter som sier,
Det så masse tanker opp I hodet. Få vekk de vonde bildene. Eller som en pasient sa, at når jeg prøvde hasj for første gang, så var det første gangen jeg følte at jeg var normal. Og når du da hører hennes barndomsbeskrivelse, så kan du lure på hvordan overlevde hun før hun fikk tak I hasjen. Sånn at dette en måte der en forsøker å håndtere skader på som vanskelig å leve med. Og så får du jo denne marginaliseringen når dette skjer, som Willy Pedersen snakker om. Altså identitetsopplevelsen, fordi å tilhøre noen og være I en eller annen samfunn med noen også viktig. Som handler om at hvis du har da denne utrygge tilknytningen, så vil det også gjøre at du får en relasjonskompetanse som dårlig, som igjen gjør at du får en dårlig sosial fungering, som på nytt bekrefter den utrygge tilknytningen, og som etter hvert så marginaliseres du. Og så blir det sånn til slutt at det mer inn å være ut. Altså jo mer ut du jo mer inn du. Altså det kanskje den eneste muligheten du har for å finne deg en gruppe som ligner deg selv. Dette en spennende studie fordi at den sier noe om hva viktig I livet. Viktig I livet hvis du synes det greit å leve lenge I landet, for å si det sånn. Og det må jo være et poeng når vi først har kommet hit, at vi skal leve så lenge som mulig. Det ikke dere ser kanskje ikke den, og det ikke så farlig, men jeg ser. Her det sånn at hvis du gjør noe som ikke bra, så dør du på dette tidspunktet her. Hvis du gjør noe med situasjonen, så får du så mye levetid. I forhold til år. Jo lengre søyle, jo mer effektivt det tiltaket du setter I gang. Og dette et studie på over 300 000 mennesker som gjort en meta-analyse. Den publisert I Tidsskrift for Norsk Legeforening. Hvis du nede her, hvis du tenker at du bor på Danmarks plass og skal flytte ut på Gjellestad, fordi at du tenker forurensning farlig for levelengden din, så det veldig lite å hente her. Du kan bare fortsette å bli boende på Danmarks plass. Det ingenting har særlig å hente. Her det jo fysisk aktivitet. Det snakker vi jo innmari mye om. Tenk på, aviserne full av fysisk aktivitet. Du henter ikke noe særlig på det. Sannsynligvis ikke mer enn det Per Inge Torkelsen ville ha sagt. Det den tiden du bruker på fysisk aktivitet. Så her et sånt nullspill. Her det hvis du drikker en flaske vin hver dag. Det synes jeg ganske mye. Altså hvis du slutter med det, så får du en del å gå på. Sigaretter farlig. Her begynner det å hjelpe. 15 sigaretter daglig, da tjener du ganske mye. Altså det lønner seg å slutte å røyke. Men ser dere de som lengst? Som betydelig lengre enn alle andre? Det står det sosiale relasjoner, og så står det sosial support. Slik at ingenting gir en større levelengde enn å få lov å være med I et samfunn, få lov å ta del I et samfunn, og få lov å ha venner som slik at du kan snakke med noen. Derfor valium mye bedre enn vennskap. Altså hvis du har flyskrekk, så I stedet for å ta valium, ta med deg venninna di på første flyturen. Fordi at det så regulerende på stress at det gir deg økt livslengde. Slik at det at våre pasienter I tillegg til at de har et rusproblem også satt til siden av samfunnet og ikke får lov å ha en betydning, sannsynligvis med å korte ned livslengden deres. Behandling vet vi nå. Det dual track. Ruspasienter skal behandles for sine lidelser samtidig. Det ikke slik at noen eier den ene eller den andre. Vi vet det. Det vi ser at det lønner seg å ha klare rammer, klare strukturer, en klar teori på det en gjør. Det mange ulike teorier vi har valgt, blant annet nå vi ferdige med et forskningsprosjekt, som et veldig godt prosjekt, og hvis Vibeke bare får den, dere har helt sikkert fått den, hvis ikke så går det an å lese den. Her det mentaliseringsbasert behandling for kvinner med dobbeltdiagnoseproblematikk, som veldig, veldig vellykka. Det ikke noe hokus pokus som har vært gjort her, men det systematisk, skikkelig arbeid over tid. Terapi ikke kunst der noen på en måte har det og ikke har det. Terapi håndverk, der du gjennom god veiledning, der du får se deg selv på video, og der du systematisk jobber med det, gjør deg til en bedre terapeut, og resultatene blir bra deretter også. Og så vet vi at behandling endrer oss.
endrer hjernen, fyring I hjernen. Vi vet ikke hvorfor, men vi vet at så skjer. Det det også god dokumentasjon på. Vi vet at jo sterkere allianse, jo bedre effekt. Og vi vet at hvis vi greier å ikke overaktivisere pasienten, at den blir overaktiv, jo bedre det. Så terapier, og det masse terapier på nå som kan akkurat dette, så vet vi at dette virker. Og så vet vi at for å kunne endre seg, så vet vi at dette et tidsperspektiv, I denne gruppa dette tidsperspektiv, som tar mye lengre tid enn det vi tror. Kontinuitet mye viktigere enn det vi tror. Tverrfaglighet mye vanskeligere enn det vi tror. Og så vet vi at behandling, vet vi I dag, mye viktigere enn det vi tror, enn mange tror. At vi ofte har hos denne pasientgruppa en sånn idé på at de skal ha en behandling I spesialisthelsetjenesten I 3 måneder, og så skal de over I kommunal bolig, og så skal de bo der. Men det vi vet med denne gruppa her nå at behandlingen må fortsette inn I de kommunale tiltakene. Altså, en kan ikke avslutte en behandling etter 3 måneder eller 6 måneder. Dette en behandling som kanskje tar 2 år, 3 år, og veldig ofte en poliklinisk setting. Men behandlingen må fortsettes, fordi om du på en måte ut av spesialisthelsetjenesten. Og så det også sånn at alle skal ha krav på de samme mulighetene, fordi at veldig sterkt nedfelt I oss rettferdighetsprinsippet. Dette en gruppe som veldig ofte kanskje blir forskjellsbehandlet av ulike grunner, og veldig ofte skaper det trøbbel. Og nå skal vi se hvor nedfelt et sånt rettferdighetsprinsipp altså hvor sterkt det ligger. Dette skimpanser. Noen av dere har sett den før. Dette handler om hva skjer med skimpanser. De ikke så veldig ulike oss. Hva skjer med skimpanser hvis vi forskjellsbehandler dem? Det to skimpanser dere får se her. En som får agurk og en som får drua etter at de har gjort et stykke oppgave. Agurk det som norsk kneippbrød. Drua som fransk baguett. Så skal dere se hva som skjer. So she gives her rock to us, that's the task. And we give her a piece of cucumber and she eats it. The other one needs to give a rock to us. And that's what she does. And she gets a grape. And she eats it. The other one sees that. She gives a rock to us now, gets again cucumber. Den så nedfelt I oss at den den helt grunnleggende. Og vi ser det også at til og med skimpanser har det samme. Har vi gode behandlingseksempel på, kan vi behandle denne gruppa? Kan vi behandle ro-pasienter, rus og psykiske lidelser? Kan de behandles? Ja, det kan de. Og vi har I dag mange gode eksempler på behandlingsmodeller. Noen av de mye erfaring på, og mange av de nye, men lovende. Det som felles for nesten alle disse terapiene her at det systematisk forskning som ser at når vi gjør det på denne måten, mot denne gruppa slik og slik, gjør dette systematisk, så ser en også at det virker. Så det å si at ikke vi vet hva vi skal gjøre med denne gruppa, det feil. Vi vet veldig godt hva vi skal gjøre med ROP-pasienter, ruspasienter. Vi vet også hva vi skal gjøre med pasienter som bare har et rusproblem, eller bare har en psykisk lidelse, og også de som har en blanding mellom rus og psykiske lidelser. Så vet vi at det effektive behandlingsmodeller, og mange av de jo kjent innenfor feltet, og så det systematisk å begynne å gjøre noe med det. Få en felles måte å jobbe på, og en felles måte å tenke på, en felles måte å møte pasienten på, som gjør det slik at for pasienten oppleves det meningsfullt å snakke med oss. Jeg tror noe av den største utfordringen vi har at vi aksjonerer for fort,
at det blir litt sånn hopp og sprett. Det krise, så vi vet ikke riktig hvordan vi skal håndtere det. Og så blir vi kommuniserende på en måte der vi som behandlere bare ser vårt eget perspektiv. Og som en pasient sa til meg at det vanskeligste han opplevde var å sitte i sånne ansvarsgrupper og høre de andre krangle om hva som var det beste for han. Og der han sa at han var så fremmedgjort i forhold til det, at han, hvis han bare kunne få slippe disse ansvarsgruppene som var så bra for meg, sa han, så var han veldig fornøyd med det. Det betyr ikke at modellene våre er dårlige. Det betyr at vi bruker ikke modellene godt nok. Og det er noe av det som forhåpentligvis en sånn en konferanse også kan bidra til å gjøre. Så her har vi alle. De finnes på nett, og de finnes tilgjengelig på litteratur. Det er bare å lære seg det, løp og kjøp. Og så en liten fra en pasient som sa til meg en gang. Jeg spurte, hva trenger du? Så sa vedkommende, jeg trenger mye hjelp og støtte fra tålmodige og kloke mennesker. Jeg har både gode og dårlige egenskaper, og jeg har behov for at dere ser hele meg, slik at jeg slipper å bare være et interessant kasus. I tillegg har jeg behov for å møte andre i en tilsvarende livssituasjon som meg selv. For det er da, og kanskje bare da, at jeg forstår at jeg ikke er alene i denne verden, og at jeg faktisk er et helt vanlig menneske og tilhører arten Homo sapiens. Så det er jo akkurat det det er. Det er ikke noe mystisk. Det er ikke vi og de, men det er snakk om at det er oss. Så tusen takk for meg.